Vi så i forrige episode at når vi gjør flere kast med terninger, så skal vi gange sammen sannsynlighetene. Logikken at når det to eller flere ting som alle skal skje, så skal man gange. Sannsynligheten for ikke å få sekser på første og andre og tredje kast var derfor 5/6 ganger 5/6 ganger 5/6. Det hender derimot at vi får bruk for pluss i sannsynlighetsregning. La oss ta et eksempel. Du trekker kuler fra en bolle med 7 røde og 4 blå kuler. Etter hver trekning legger du tilbake kula du trakk. Hva sannsynligheten for at du med to trekninger trekker en rød og en blå kule? Først virker det som vi skal gange, for vi skal jo både trekke en rød og en blå. Om vi derimot tenker på hvordan vi trekker, så skal vi enten trekke rød på første og blå på andre, eller både trekke blå på første og rød på andre. Vi har dermed to delhendelser som ikke begge kan skje, og da bruker man plussing. Det 11 kuler til sammen, så sannsynligheten for å trekke rød 7/11, og sannsynligheten for en blå 4/11. Vi finner sannsynligheten for hendelsen ved å ta 7/11 ganger 4/11 pluss 4/11 ganger 7/11 lik 56/121. Hvis vi gir kulene nummer og tegner opp en tabell, så ser vi at antall mulige 11 ganger 11, mens antall gunstige 4 ganger 7 pluss 7 ganger 4, så grunnsetningen vår stemmer med utregningen. Når vi ikke legger tilbake etter trekning, blir det litt mer komplisert. La oss si at 8 venner skal ha en vennskapelig bordtennisturnering. Det 5 gutter og 3 jenter. De trekker tilfeldig hvem som skal spille første kampen. Hva sannsynligheten for at det blir gutt mot jente i første kamp? I dette tilfellet kan ikke samme person trekkes begge gangene, for man kan ikke spille mot seg selv. La oss sette opp et valgtre. Det 3 åttendels sjanse for at en jente trekkes først. Om en jente blir trukket, det 2 jenter og 5 gutter igjen, så det 2 syvendels sjanse for å trekke en jente og 5 syvendels sjanse for å trekke en gutt. Om en gutt blir trukket først, som det 5 åttendels sjanse for, så det 3 jenter og 4 gutter igjen, så det blir 3 syvendels sjanse for å trekke jente, og 4 syvendels sjanse for å trekke gutt. Det vi interessert i sannsynligheten for enten at det først trekkes en jente, så en gutt, eller at det først trekkes en gutt og så en jente. Det første alternativet 3 åttendeler ganger 5 syvendeler, og det andre 5 åttendeler ganger 3 syvendeler. Så hver av dem blir 15/56, og når du legger dem sammen, får du 30/56, som kan forkortes til 15/28. I begge eksemplene til nå ser vi at de to delhendelsene var like sannsynlige. Når det tilfelle, kan vi gange med antallet delhendelser i stedet for å plusse. La oss for eksempel si at vi skal trekke to kort og finne sannsynligheten for å få to kort i samme farge, der vi med farge mener ruter, kløve, hjerter og spar, ikke rød og sort. Siden det 4 farger, det 4 delhendelser. Å trekke hjerter og hjerter, å trekke kløver og kløver, og så videre. Siden disse like sannsynlige, kan vi regne ut sannsynligheten for en av dem og gange med 4. Sannsynligheten for å trekke en spar 13/52 lik 1/4. Deretter det 12 spar og 51 kort igjen. Så sannsynligheten for å trekke en spar til 12/51 lik 4/17. Den samlede sannsynligheten blir 4 ganger 1/4 ganger 4/17 lik 4/17. I denne oppgaven hadde det også vært lov å ta en snarvei om vi hadde kommet på den. Når vi tenker oss om, det mulig å få to i samme farge uansett hvilket kort vi trekker først, og deretter 4/17 sjanse på neste trekning. Så regnestykket ville bare blitt 1 ganger 4/17 lik 4/17. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.